Hei, mitt navn Kristian. Jeg 18 år, blir 19 om noen måneder. Og jeg skulle til Tokyo helt alene for å utfordre min sosialangst og min flyskrekk. Nå tenker jeg sikkert, skulle? Hva skjedde? Men for å forklare alt som skjedde og hvordan jeg kom til hit hvor jeg I dag, så må det starte med hvordan alt startet. Drømmen om å reise ut av Norge når jeg ble 18 en drøm jeg har hatt så utrolig lenge. Og jeg ville oppfylle den på en eller annen måte. Så jeg hadde også veldig lyst til å tenke, ok, hva et sted jeg veldig lyst til å stikke? Alt jeg hadde lyst til å stikke I hele livet mitt. Og det nemlig Tokyo. Mamma trodde først jeg kødda, og var sånn, ja, ja, greit, det sikkert en drøm du har lyst på. Men da jeg begynte å bli veldig realistisk om det, så var det sånn, ok, du sikker på at du vil dette? Kommer du til å klare dette? Og jeg bare, ja, jeg har en plan. Og den skal jeg la ligge der. Jeg har rundt opp hvor mye jeg trenger, og det rundt 20.000 minimum for alt sammen. Så nå trenger jeg minimalt å spare opp rundt 4.000 for å få råd til det jeg trenger og få råd til sammen. Og nå som jeg vet at det kommer til å bli en realitet hvor jeg stikker til Tokyo, så må jeg faktisk gjøre meg klar. Likevel var det, jeg ble veldig redd for ting. Jeg har slitt veldig lenge med engstelighet eller angst. Det har påvirket veldig mye av mine tanker da, når ting har skjedd. Jeg veldig usikker på om jeg kommer til å... Jeg så usikker på meg selv, for det sånn... Gidder jeg å gjøre dette her, men jeg vil på en måte gjøre det. Det sånn, når jeg får mål med en gang, så bare gidder jeg ikke å gjøre det lenger. Jeg bare gir helt opp. Men det kommer til å gå bra. Men jeg bare stresser over det hele tiden, for jeg vet ikke om jeg kan klare det som fysisk. Og jeg så redd for alle helseeffektene, for jeg så redd for at ting som går til å skje, kommer tilbake til det ikke var, og så blir jeg veldig stresset over det. Og det klikker for meg. Jeg har jo ting planlagt, men liksom, det med pengene. Hvordan skal jeg få råd til det? Jeg må skaffe meg en jobb. Jeg får ikke skaffe meg en jobb. Jeg får jo det, men det bare, jeg har bare... Jeg får jo skaffe meg en jobb. Hva jeg snakker om? Det var så mye som skjedde på en gang, men med pengesparing, prøve å tenke på det. Til slutt gikk det bra. Jeg hadde jo alle pengene I sparekontoen min, og jeg hadde bursdag 15. august, og det var da den åpnet seg da. Så da, der var jeg, to dager etter bursdagen min, sparekontoen åpen, og jeg skulle bestille billett. Jeg har nå muligheten til å åpne sparekontoen i rumpestumpen, å fy faen, å fittigrokkeren på stopperokkeren, å makrelltomatporno, å fy faen, jeg klarer faktisk ikke. Til OSL, til Narita, tur og tur, jep, en person, 23. til 30. ferdig, søk. Ja, for sikkert lett. Noe jeg ikke tenkte på var at covid-19 var fortsatt en ting som var til stede. Så jeg måtte kanselere turen, fordi siden jeg var en aleneturist uten noe organisasjon rundt meg, at jeg var på noe sånn sightseeing-tur eller noe lignende, at jeg bare reiste alene for turistgrunner, så fikk jeg lov til å komme inn I landet. Og det gjorde veldig vondt, og jeg fikk panikk. Jeg kunne heller ikke refundere billetten, så jeg hadde basically bare brukt opp 15 000 der og da. Jeg følte at ingenting gikk min vei. Og det sånn jeg følte egentlig ganske ofte før. Det gjorde veldig vondt. Og så var det så mye annet som skjedde I livet mitt som bare stresset meg ut. Så jeg ville bare reise. Jeg brydde meg ikke hvor. Pengene jeg hadde var ikke mye, fordi jeg fikk refundert for hotellet. Så jeg bestilte tur til Trondheim. Og være der en helg, alene. Da fikk jeg fly I hvert fall, og utfordre min flyangst. Selv om jeg hadde gjort meg klar til det,
og det var ikke så lenge til, så hadde jeg skikkelig vanskelig. Jeg sliten. Jeg livredd for å dø på flyet eller at noen skjer. Jeg livredd for å dø, men på kvelder som dette så får jeg liksom driver fortsatt prøver å finne ut løsninger for å se hvor jeg kan liksom hvor det mulig å begå selvmord og hvor det mulig å gjøre det og det. Det begynte å bli vanskeligere å prøve å skjule hvordan jeg egentlig følte. Til det punktet hvor når jeg kom hjem fra skolen og sånn, så var jeg bare sliten. Og ville ikke gjøre noe lenger. Første september så holdt jeg på å ta livet mitt. Jeg hadde prøvd å få bort smerten. Jeg hadde opplevd det ved å kutte meg selv på benet, og det var ikke nok. Så jeg bestemte meg å gå ut. Jeg tok elsparkesykkelen min og var kjørt ut til et fjell, som var ved siden av hvor jeg bodde. Og da satt jeg der, kom jeg fram, hadde hørt på noen av min favorittmusikk, så jeg kunne oppleve det før jeg døde. Så var jeg der. Jeg satt der på sånn endekant av fjellet hvor jeg hadde tenkt til å hoppe. Og jeg reiste meg opp. Hadde gjort klart en sånn liten sånn notat jeg hadde skrevet på telefonen min og skrudd av skjermlåsen, så hvis noen fant meg livløs, så kunne de se hva det sto på telefonen. Så kom noen folk bak meg som drev og fiklet med elsparkesykkelen min. Og det var rett før jeg bestemte, ok, nå skal jeg hoppe. Og da stoppet jeg. Da bare ville jeg ikke gjøre noe, fordi jeg ville ikke hatt synet til noen folk som skulle komme på fjellet for å ryke hasj, liksom. At dems syn på kvelden da skulle være at en dum kid som meg drept seg selv. Så jeg bare satt der og ventet på at de skulle gå bort. Så bestemte de å stjele elsparkesykkelen min. Jeg visste jo at jeg ikke trengte å bry meg, men jeg bestemte sånn. Eller hodet mitt tenkte at, ja, ok, jeg kan gå bort til dem, fordi det er jo fortsatt min ting, så jeg får beskytte den, eller noe. Så jeg gikk bort til dem, og ville egentlig bare snakke med dem også. Så jeg bare sa sånn, hei, hva skjer? Den min. Og de bare, ja, det går fint. Og dere bare snakket, lurte på hva jeg gjorde her ute, og jeg bare, nei, jeg pleier å komme hit bare for å forfriske tankene. Så det var en gruppe mennesker, og de ville egentlig gå bort så fort som mulig. Så de endte opp med å gjøre det. Bortsett fra en kar som sto der igjen, og skjønte hva jeg gjorde, eller hvorfor jeg var der, og han bare kom bort til meg og bare, du, jeg håper ting går bedre. Det ikke være for sent ut, dette kommer til å gå greit. Du vet aldri hva som kommer til å skje i fremtiden, og det kanskje dritt nå, men det kommer til å gå bedre, ok? Og jeg følte meg så brydd om at en helt tilfeldig person skjønte hva jeg skulle gjøre, og bare brydde seg om meg, ville være der for meg selv, men bare var gjennom en sånn liten samtale. Så jeg klarte ikke å gjøre noe enn å bare gå hjem og ligge i senga og grøtte. Jeg følte meg
Jeg følte meg skyldig for at jeg tenkte at jeg ville drepe meg selv. Men heldigvis så... gikk det bra. Og jeg var bare noen par dager fra å reise til Trondheim. Jeg var så redd. Og så letta flyet. Og jeg var... min redsel bare gikk bort. Jeg bare følte meg levende. Så da var jeg der i Trondheim, snakket i Pride-paraden, koste meg, jeg hadde det så gøy. Jeg endte opp med bare leve livet. Kanskje litt for mye til det punktet hvor jeg mistet det. Men det viktigste er at jeg følte meg fri, og jeg har ikke gjort det på så lenge. Så... det var helt utrolig å komme tilbake. Og jeg merket akkurat hva jeg hadde lyst til å gjøre med livet. Ting er dritt. Og sånn kommer det til å være ganske ofte. Jeg tror det viktigste jeg må fokusere på er at jeg overgikk, eller overcame, jeg vet ikke om jeg sier det på norsk, men min egen frykt. Og at jeg klarte å gjøre noe for meg selv uten noen andres hjelp. Og at jeg fortsatt var i livet og ikke døde. Fordi jeg har opplevd så mye bra etter denne hendelsen, og jeg er så glad for at jeg lever her i dag. Så jeg tror målet mitt egentlig nå er bare å ta sjanser og drite i alle andre, hva enn de sier. Jeg har fått masse jobb som har gjort meg veldig mye mer sosial enn jeg trodde jeg noensinne skulle være. Så mitt tips til deg: lev livet. Gjør hva faen du vil med den lille perioden du lever. Det er viktig å gjøre hva enn du vil. Så lenge du selv er glad, og du er selv i livet. For hvis jeg klarer det, så uperfekt jeg er. Ingen er perfekte, men... så kan du det også. Tusen takk.